André Bjerke, aldri. Og det blir gitt oss øyeblikk av nåde. Da vi får se, og da vi selv blir sett. Men aldri vil du fullt og helt forstå det, at du og den du elsker er blitt ett. Og som en nova tent på nattevelvet, er dette lys som lever mellom to. Men aldri vil du tvile på at selv din evighet består i denne bro. Men så lukker mørket seg, og du kan vente et liv på det som aldri siden skjer. Men aldri vil du fatte hva som hendte når to som elsket ikke elsker mer.